Ok, nå. Da starter vi på nytt. Hei, og velkommen til skolen fra Kappelndam. Jeg heter Dag Petter. Og jeg heter Kjetil. Og nå skal vi da vise dere skolen fra digital, nei, skolen fra Kappelndam, som er en digital tjeneste fra første til tiende trinn. Ja. Og nå har jo jeg delt skjermen med dere her, så Dag Petter, hva er egentlig skolen fra Kappelndam? Jo, en digital tjeneste, som jeg sa, som dekker hele 1-10-løpet. De store fagene er jo på plass, og vi kommer med mange flere fag til skolestart. Men vi kommer til å vise eksempel knyttet til matematikk, norsk, engelsk, samfunnsfag og naturfag. Det er det som vi har kommet ut med og lansert nå i første omgang. Og så har jeg lyst til å si et par ting, hvis du holder akkurat der. Du som lærer, når du logger deg inn i vår tjeneste, så har du tilgang til hele fagstolpen i hvert trinn. Slik at hvis du er en lærer på 7. trinn da, i matematikk, så er det dette her elevene dine vil se når de logger seg inn. Men du som lærer har tilgang til alle trinn. Og det betyr at du kan også da gå inn på trinn, over eller ned, oppover eller nedover, og tildele innhold. Og det er litt viktig at flinke elever som vil snuse litt på ungdomstrinnsmatematikk, kan gå opp og gjøre det. Så her er alle muligheter til å gå inn og bruke hele fagstolpen på hvert trinn. Ja. Det er en spesiell tjeneste som vi har fått veldig mye god tilbakemelding på, Dag Petter, og det er jo biblioteket vårt. Fordi vi har jo lansert et eget digitalt bibliotek, og det må vi ta en titt på. La oss gjøre det. Her finner du faktisk nå over 400 barne- og ungdomsbøker. Her ligger filmer og podcaster også. Men det viktigste her er jo liksom å skape leseglede og gi elevene tilgang til et rikt tilfang av litteratur. Vi har skjønnlitteratur, faktalitteratur, ja, her er vitser og gåte. Her er noe for enhver smak. Og her kan du gå inn, og så kan du se hvilken litteratur vi har valgt ut for de forskjellige årstrinnene. Ja. Og så er det jo viktig å få med her at mange av bøkene har jo også lydstøtte. Sånn at du trenger jo ikke å være en sterk leser for å ta del i dette biblioteket vårt. Dette er et bibliotek for alle. Skal vi ta en titt, Dag Petter, på den? Ja, de bøkene som har et lydikon, hvis vi kan bare, så har vi lagt inn lyd. Og her kommer det mange flere bøker med lyd, om ikke så veldig lenge. Bokene Bruse på Badeland. Skal vi ta en liten titt? Jepp, der så dere jo et lite eksempel på en bok fra biblioteket med lydstøtte og også lydkulisser. Men la oss tenke altså at jeg er lærer, Dag Petter, og er det noe jeg har savnet som lærer, så er det jo det at alle elevene i klassen din kan ta del i den samme boka, og her har vi jo gjort, her har vi en funksjon som gjør dette mulig. Da kan vi vise den tildelingsfunksjonen, enten nå er biblioteket vi snakker om, eller det er læringstida, så vil den alltid være på samme måte, fortonet seg likt. Her ser dere en pil. Og hvis jeg klikker på den pilen, så kan jeg da velge at, nei, denne boka her skal alle elever i min klasse lese. Eller jeg kan velge ut ifra, ja, kanskje lesenivå, om det er sterke lesere og så videre, som skal få dine boka. Og uansett hva du velger da, når du klikker på den send til valgte elever, det kan vi gjøre nå, så får du en bekreftelse på at du har gjort det. Og for elevens del da, så vil den boka dukke opp her, under det som heter fra lærer.
Og dette jo en veldig, veldig fin måte, og for mye av det digitale undervisningen, det handler jo om å rydde unna alle disse tidstyvene, det å komme raskt i gang med undervisningen. Og det en annen funksjon også på den tildelingsbiten, som vi også kunne vist den der, at du kan få tildelt ting on the fly, ja. Som vi sier. Kan ja. Du vise den? Skal vi igjen vise fra en bok? Så la oss tildele den nå. La oss tenke oss at vi har en elev i klassen som ferdig med alt den skal gjøre. Håkon, og Håkon veldig, veldig rask. Så nå må vi gi Håkon noe å gjøre i klasserommet sånn at han raskt kommer i gang. Så da har vi en funksjon som heter, som ligger nede i venstre hjørne, som heter gi oppgave nå. Så hvis du klikker på den nå, Dag Petter, så vil Håkon da få en pop-up-varsling på sin skjerm, som han kan klikke på, og han har da tilgang til denne boka, eller til denne oppgaven, eller til noe annet som vi har i skolen. Ja, og to forskjellige måter å tildele på, og den siste er sånn, en sånn instant, når hendene begynner å komme opp i været, og du trenger å gi dem mer å jobbe med, så er det den on the fly løsningen fin. Ja. Jeg har lyst til å si litt til om biblioteket, og det jo at mange av dere jobber med veilederlesing, og hvis vi går inn igjen på for eksempel første til fjerde trinn, så ser dere at her ligger også et rikt utvalg med lettløse bøker, både på norsk og på engelsk. Vi har til og med bøker på flere språk. Slik at hvis du vil jobbe med veilederlesing og lesing i gruppe, så er det alle muligheter til å hente fra det rike biblioteket her også. Ok, det var nok om biblioteket. Kjetil, og dette jo en tjeneste som utvides stadig, så de 400 bøkene blir jo kanskje fort til 500, og etter hvert også til 600. Så dette her er bare å følge med. Kjetil, jeg tenkte at du kunne få lov å si hvor mange som lurer på dette med å dra det tverrfaglig inn i klasserommet. Ja, det er helt riktig. Det har vi hørt. Vi har vært ute og snakket med mange, og det mange som lurer litt på dette tverrfaglige, og hvordan man kan implementere dette her i undervisningen sin, og de tverrfaglige temene var jo det som stod først ferdig i fagfornyelsen, og det var også det som vi kastet oss først på for å lage noe rundt også. Så her kan vi starte litt sånn kronologisk, vi kan starte på første til fjerde trinn. Her har vi laget en serie som vi kaller for BOM TV. Denne BOM, det en dokke kjøpt på internett, helt ny verden, og lurer på veldig mye rart. Han lurer på hvordan han skal passe seg i trafikken, han lurer på hva 17. mai og han lurer på hva all denne søpla, hvordan kan man gjenvinne dette her? Dette ting han lurer på. Han tar opp den tema knyttet til det overordnede målet i ny læreplan. Og jeg tenkte vi kan ta en liten titt på denne BOM. Dette en episode om gjenbruk. Han ligger i parken og soler seg, og så skjer det noe rart. La oss ta en titt. Jeg skulle i parken og bare slappe av litt, og så følg meg her. Jeg skulle ikke sove i parken, vet du. Nå var det jeg skulle se Det
Jeg tenker vi stopper filmen her, så kan vi spole litt til slutten, for mange av de filmene her, og veldig mye av innholdet vi lager i skolen, også tenkt som samtalestartere, altså som oppspill til den gode samtalen i klasserommet. For det det noe fagfornyelsen virkelig ber om, så det jo det å tørre å bruke tid i klasserommet, og få til de gode samtalene, det å snakke fag. Så hvis jeg nå spoler helt til slutten av denne filmen, og så slutter alle episodene våre, eller BOM-episodene, slutter med at man stiller et spørsmål som kastes ut i klasserommet, sånn at man kan ta del og fortsette samtalen videre. La oss høre på det her. Er det det, Dag Petter? Alt kan brukes på nytt, i hvert fall veldig mye. Men jeg har lyst til at du skal vise en ting til, Kjetil, hvis du går inn igjen i den læringstiden. Ja. Og her har vi nede i venstre hjørne, som dere så, så ligger det en skal si, gang gjennom denne læringstiden. Her har vi en film, og så legger vi opp til denne klassediskusjonen. Og etter det så er det også da lagt opp til at elevene kan svare på spørsmål, enten i gruppe eller hver for seg. Slik at det en naturlig gang her er at vi introduserer temaet med film, så litt klassediskusjon, og så jobber vi oss gjennom. Gjøre oppgave. Og mens vi først er her da, hvis du klikker på den i-en oppe i høyre hjørne, Kjetil. Her. Ja. Denne her er jo veldig nytt. Vi kan kalle det en digital lærerveiledning. Selvfølgelig digitalt, siden det er en digital tjeneste. Men den lærerveiledningen her vil si, og den har vi til alle sider gjennom hele skolen. Du får en beskrivelse av hva denne læringstiden handler om. Hvilke kompetansemål jobber vi med her? Og finnes det andre tema, altså annet innhold i skolen som vi også kan jobbe med, som bygger opp under det samme? Veldig nyttig for å lære. Og jeg tror jo, selv om vi hadde satt opp dette som et punkt lenger ned, så tror jeg nå når vi inne på den rekka der, Peter, at vi da også kan snakke litt om evaluering og analyse. Kan vi ikke det? Det kan vi gjøre. Når vi først her, så her har vi en knapp. Og hvis jeg nå går, dette her bare dere som lærere ser, altså det en liten hamburgermeny øverst i høyre hjørne, så hvis jeg klikker på den, så får jeg tilgang til alle mine elever. Og alt innhold jeg har sendt til mine elever, og alt innhold som elevene mine har gjort ferdig. Så dette et eksempel på en oppgave jeg tidligere har sendt til mine elever, som handler om fugler som mine elever har gjort ferdig, og nå jeg veldig nysgjerrig på hva de egentlig har gjort. Så da, hvis jeg nå klikker på den læringsstien her, så kommer jeg frem til den siden her. Og her vil dere da se at først en oversikt over hele klassen, som basisgruppen min, 1A, og som består her, disse søylene her, viser meg at det som grønt, det her har de fleste eller alle elevene gjort mye bra, og alt som oransje betyr at her mangler noe. Så hvis jeg scroller meg litt videre nedover her sånn, så vil jeg da se at denne eleven som har fått navnet Berit Rikard har ikke gjort noe. Og dette jo en glimrende mulighet til å være litt i forkant av undervisningen. Så da vet jeg, la oss si hvis dette har vært en lekse, så vet jeg at Berit Rikard ikke har gjort leksene sine. Og jeg kan jo da snakke med Berit Rikard i forkant av timen, for mest sannsynlig så har det vært en veldig god grunn til at Berit Rikard ikke har gjort leksene sine. Det tror jeg. Det tror jeg. Som regel det. Og hvis jeg scroller meg videre nedover her sånn, så ser jeg her at her det på oppgave nummer 4, så det noe alle elevene mine ikke har fått til. Så hvis jeg klikker på den, så får jeg da opp en preview eller en view av akkurat den oppgaven. Og den oppgaven her handler egentlig om trekkfugler. Så da, hvis dette kunne vært addisjon, subtraksjon, det kunne vært et annet tema, mye inn, det kunne vært grammatikk, og da vet jeg som lærer hva jeg bør vektlegge i denne tiden. Altså, jeg kan være målrettet, jeg kan drive målrettet planleggingen av undervisningen min, og på den måten også tilrettelegge og tilpasse for de ulike elevene. Ja, det er sånn at man får en god oversikt over grupper i forkant av undervisningen. Yep. Jeg har lyst til å si litt om statistikken, også at den under utarbeiding nå. Og vi kommer til å lansere en helt ny versjon, ikke en helt ny versjon, men forbedre versjon til skolestart. Ja. Men du har i hvert fall mye god informasjon her allerede.
Vi går så videre nedover i det tverrfaglige, og det første og det neste vi skal stoppe på denne serien som vi har laget om nettvett. Og her har vi engasjert 8 YouTubere som tar oss med gjennom 8 nettvettregler. Det jo en Redd Barna sine nettvettregler. Hvor de da snakker om egne erfaringer rundt da ulike nettvettregler. Det, og litt av tanken her jo at det, for å komme nærmere elevene, så bruker vi gjerne disse her som også, ja, vi får like det eller ikke, men elevene har kanskje tettere forhold til disse her enn oss enda mer voksne da. Og det som også er fint her er at disse ungdommene snakker om egenopplevde ting knyttet til identitetstyveri, nettmobbing og så videre, slik at det blir en sånn nærhet til det man skal lære om. Og så har jeg også lyst til å si at dette her er jo en kjempefin måte å ta ting når det oppstår i klassen. Slik at når noen har føler seg utsatt for nettmobbing for eksempel, så er det en glimrende mulighet til at hele klassen da tar del i et undervisningsopplegg knyttet til akkurat det. For dette jo noe man egentlig burde jobbe med mer enn en gang i året. Ja. Kanskje hver dag. Ja. Nesten hver dag. Men i hvert fall at ikke du venter til at barnevaktene eller noen kommer og snakker om nettbombing, da skal vi sette fokus på det. Dette er noe vi dere kan ta opp når det er aktuelt. Da. Vi har også laget en podcast. Vi har laget flere podcaster, og dette den første vi lagde. Den heter Elevrådet fra Kaplundam. Den tar også for seg de tverrfaglige temaene. Og det en serie på 20 episoder med ulikt innhold som mange kanskje lurer på, om ikke annet. Så for å starte igjen, dette her laget for å starte de gode samtalen i klassen. Og så det viktig å si, altså elevrådet er faktisk 3 ungdomstrinnselever som sitter i studio sammen med Stian Barsnes Simonsen. Og disse har fått tildelt, eller får innsendt spørsmål som de da svarer på. Mange av disse spørsmålene er ting som andre skoleelever lurer på. Og hver episode slutter da med et dilemma eller et spørsmål da, som kastes litt ut i klasserommet, sånn at man kan med en gang starte samtalen. Det er fint. Og Munch-museet, Dag Petter? Ja, det er jo litt morsomt da, at det er ikke bare skoler og lærere og elever som har oppdaget skolen fra Kaplundam. Og en veldig hyggelig ting er jo at andre store og viktige aktører har lyst til å samarbeide med oss, sånn som Munch-museet. Og dette her vil være en sentral del også av kunst og håndverk i skolen, men også knyttet til tverrfaglige. Og her får elevene mange tekster knyttet til Edvard Munch sitt liv og virke som kunstner, og elevene får også prøve seg og lage sin egne Munch-maleri. Så gå inn her og bruk litt tid. Når Munch-museet åpner, så kommer det også til å skje masse inne på dine sider her. Og alt innholdet her vil jo også være en del av et flunkende nytt kunst- og håndverksfag som dukker opp veldig, veldig snart. Og så har vi kommet, den her føler jeg at vi må snakke litt om, selv om dette her er veldig, veldig, veldig fagorientert forløpig. Men vi vet at mange lærere har savnet det å finne tilrettelagte og kvalitetssikrede tekster på nett. Og da trenger dere egentlig ikke å leite så mye lenger, for det har vi løsninger på her gjennom Naturs bibliotek eller vårt eget Naturviki. Og her har vi samlet da over 500 plante- og dyrearter, sortert, ferdig sortert for dere. Og det hvor dere finner da tilrettelagte tekster, faktatekster om ulike dyr- og plantearter. Og det presenterer vi på den måten her. Og alt vil jo bli lydsatt, selvfølgelig. Alle steder er, vi har satt lydikon på teksten, og det vil komme inn overalt etter hvert som vi får lest det inn. Ja. Viktig å si. Vi må si litt om helse siste år. Vi må se litt, si litt om, og vi har jo også laget
Den må vi ta. Den må vi ta. Den må vi ta. Barnas egen kanal, altså YouTubere sjekker ut. Det en serie vi også har lagd med YouTubere, hvor vi har gitt noen YouTubere i oppdrag å reise litt rundt i samfunnet for å finne ut hvordan ting funker. Som for eksempel, hva denne kebab-norsken, og hvordan funker det å være i fengsel, hvordan det å være hjemløs, det gøy å jobbe i VGTV for eksempel, og hvordan funker det å være statsråd, og hva e-sport, og alle mange av disse serieepisodene her har vi bakt inn i det vi kaller, eller i disse læringstidene våre. Og vi tar en liten titt på en sånn læringstid, dette handler om livet i fengsel, og her en YouTuber som heter Multiguru da, som kommer inn i Oslo kretsfengsel, og han blir litt var av alle disse luktene der inne, så la oss ta en liten titt. Ja, sinne lukter ikke til. Du, gå tilbake en veldig kjapt. Skal vise en ting før vi går videre. Hvis vi går inn i en... Når vi inne i en læringstid, eller inne i en tekst, jeg har lyst til å vise dette her, så kan man dobbeltklikke på et ord og få det opp i ordboka. Dette tilgjengelig for alle elever og lærere. Og her kan du også da velge hvilket språk du vil ha opp ordbok i. Det er norsk, engelsk, fransk, tysk og spansk, og snart også nynorsk. Veldig fin tjeneste å vise, tenkte jeg. Men vi må inn og se litt på fagene. Jep, det jo det vi holder på med. Det jo fagene vi holder på med. Og jeg ville starte på 5. trinn i dag, Petter. Ja. Og på norsk. Norsk. Ja, og der har vi igjen et veldig, veldig fint samarbeid med to forfattere, som heter Steffen og Eldrid. Og sammen med dem så har vi laget da en skriveskole, som består da av 6 ulike kurs. Kurs 1, det handler om, det husker jeg sletene i hvert fall som elev selv, det der hvordan jeg kunne få til den der gode starten på en fortelling, altså det der anslaget, hvordan lage den der, for å skape en interesse. Så, og dette her jo da opplegg kurs som da består av en ny video og ulike oppgaver med skriverammer. Skal vi ta en liten titt? Ja, la oss titte på starten på en sånn læringstid. Starten. Horskjøn. Han ikke klar over at bøtten synker, for han hører ikke en dritt. Eldri, og derfor ikke bare rett til seg, og plåte seg inn i måten å finne av Steffen først. Hva vanskeligere veiledningene? Hva det verste som kan skje med meg? Bøtten synker og starter med klassen i måten. Det skriver seg. Yes, det var skrivegenialt. Og jeg tror vi nå må hoppe litt videre her. Det jo ikke bare norsk vi lager. Og det jo ikke bare norsk, det jo ikke bare 5. trinn vi har heller. Så la oss ta en titt nå på matematikk. 8. trinn. Tallforståelse. Nei, vi går rett på funksjoner. Dette matten vår nært knyttet opp til boka, og her målet vårt med den digitale matematikken vår at vi skal få med, men også i boka selvfølgelig, det jo at vi vil ha med elevene så lenge som overhovedet mulig. Og det har vi gjort på den måten her, at all teoristoffet som presenteres gjennom video. Altså enten forklaringsfilmer eller filmer da, som forteller, som gir en nærmere forklaring. Her vil vi at, og etter at elevene har gått igjennom teoristoffet, så har vi laget da en rekke med øvingsoppgaver
før da det dags for å differensiere. Og i den differensierings her så har vi laget en egen regnemotor. For mye av matematikken, eller ofte så sitter man jo hjemme og regner, og da har du ikke alltid den hjelpen som du har på skolen, så her har vi laget en regnemotor som kan gi deg den hjelpen digitalt. Så hvis jeg bare gi et raskt eksempel her sånn, her er jo koordinatene vi skal finne, så hvis jeg skriver da for eksempel 5e her, og trykker på neste sjekk, så vil jeg da kunne, så får jeg da en melding fra datamaskinen om for å spore meg da på riktig vei. Hei gutter, jeg beklager at jeg bryter inn litt til dere. Dere har fått... dere snakker dere jo helt bort. Dere har fått inn masse spørsmål her. Så hvis dere kan gå gjennom chatten og bruke noen minutter på å svare på de spørsmålene som kom inn. Ja, her har vi fått beskjed om at det er mange som ikke har fått lyden på videoen. På videoinnslagene har det vært dårlig lyd, men hvis vi begynner øverst på chatten, så jeg spør Halvor om alt det her også ligger i nynorskversjon. Ja, vi kan vise, ja, det er en versjonsvelger i den læremenyen, så kan du gå ned og velge mellom bokmål og nynorsk. Anne lurer på om det vil legges ut fagstoff for dem på utrinnet som trenger utfordringer utover ungdomstrinnet. Veldig godt spørsmål. Per nå så har vi ikke noen løsning for det, for da tenker du da spesielt fagstoff da, som er rettet mot videregående, regner jeg med. Per nå så er det ikke noen integrasjon inn mot videregående, men på sikt så kan det jo hende at vil lager den type oppgave. Men jeg vil bare også legge til at mer skal si, tekster og stoff for si, å gå i dybdelæring vil komme inn. Så det er jo, dette her er en prosess der vi nå har publisert en del av innholdet, men det kommer mye mer tekster også til fordypning. Så dette er noe vi jobber med fram mot skolestart. Helene her har spurt om dere kommer nå i KRLE, mat og helse, kunst og håndverk og musikk. Ja, KRLE er allerede nå til skolestart på 1. til 4. trinn. Mat og helse kommer vi med fra 5. til 10. trinn. 5. til 10. og hvertfall 8. til 10. Ja, og kunst og håndverk kommer også inn til skolestart faktisk. Lena lurer på om alt materiell, både på bokmål og nynorsk. Ja, det er det. Ja. Og da er det noen også som spør om hvordan dere kan prioritere fransk og tysk fremfor nynorsk, men det er kanskje ikke tilfelle da. Vi tør ikke å gå inn i det. Men det vi kan si er at var det tysk? Eller fransk? Fransk og tysk? Nei, fransk og tysk fremfor nynorsk. Ah, ja, nei, men vi i hvert fall, tysk kommer vi allerede med til skolestart. Den vil jo ikke være komplett, men vi kommer med en start på tysk allerede nå denne høsten til skolestart. Og så vil det komme på andre fremmedspråkene til neste år. Ok, da også spansk som det var jeg her som spurte om da. Spansk også. Og så er det som Mona som spør her, er det kun på læringsstiden man kan få forklart ord i ordboka, eller gjelder det bøkene også? I bøkene er jeg litt usikker. Ja, hvis du mener unibøkene våre, så finnes den samme funksjonen der. Og hvis det er inne i biblioteket, så er ikke ordet der klikkbare, for dette her, da har vi med åndsverk å gjøre, så da kan ikke vi gå inn i tekstene og gjøre dem, og gjøre ordet der klikkbare. Men så vil vi også prioritere begrepsforståelse, begrepsforklaring. Det vil også vi jobbe med inne i læringstiden og understreke ord som vi tenker at elevene må få god forklaring på. Jeg klarer ikke å se flere spørsmål, men hva er det? Nei, jeg har fått
Får vi lov å få en liten sånn appell eller en avslutning? Kort. Kort, ok. Da vil jeg bare si, bruk dette her. Det er gratis for dere nå, fram til skoleferien. Og allerede på mandag så vil vi publisere disse forskjellige produkter til skolen. De koster 199 for hele pakken. Alle disse fem store fagene, pluss mye mer som blir lagt inn. Og med biblioteket må være 400 titler, og der du kan ha så mange eksemplarer av hver enkelt bok som mulig, og alt det tverrfaglige innholdet. Så det er prisen. Og så, når vi nå går ut herifra, når videoen stopper, så er det et skjema. Så bare skriv inn der, tilbakemeldinger, spørsmål, så skal vi svare på det så fort som mulig. Og så er jo Kjetil tilgjengelig, og flere i vårt team tilgjengelig til å ha Teams-møte med dere, hvis dere ønsker det, eller å komme på besøk fysisk. Det begynner jo å slippe litt opp, så det er jo veldig hyggelig hvis vi kan komme og møte dere også. Det er veldig stille, sant? Ja, og til alle dere. Det var ikke så kort da. Nå må jeg jo stoppe dere, beklager og sånn. Ja. Ja, ja. Sånn er det. Streng der, men jeg må si tusen takk. Jeg har mutet dem, så vi hører ikke dem. Jeg må si tusen takk. De er jo kjempeflinke og utrolig engasjerende å høre på. Og jeg må bare beklage at lyden på videoen ble dårlig, og at vi fikk det der ekko og sånn. Men sånn er det. Teknologien rår vi ikke alltid like godt over. Tusen takk til alle som kom og hørte på gutta fra Cappelen da. Og fortsett å følge oss videre gjennom dagen. Ha det bra!